Jonas, hva du skal ha meg til å gjøre nå? Nei, hva tror du? Klokka 1-3. Jeg gidder ikke å kjøre mer. Ah, nei. Noen av oss må gjøre det. Så, som du ser i bakgrunnen her, så vet sikkert folk allerede hvordan videoen dette kommer til å bli. Det har jo vært flere ganger snakk om dette med lastebil. Jeg har også gjort litt sånne autosimulator 2-videoer på bonuskanalen min. Folk er jo så hysterisk etter den serien. Det er helt vilt. Også på Oslo Motor Show så snakket jeg med veldig, veldig, veldig fin kar fra Plans-kontoret da. Forklarte i storyen min at jeg har jo hele barndommen vært med på lastebilkjøring, både med min far og hele pakka da. Og så har jeg også egentlig tatt en retning i utdanningen min mot den veien, men aldri på en måte gått videre på grunn av litt personlige ting da. Men i dag så skal vi få til en video der vi skal være med en yrkessjåfør og Jonas, eller ja. Mer kjent som lastebil Jonas på TikTok da. Ja, stemmer det. Og du er jo kjent for å skrike da. Eller er det bilen går til helsike? Ja, det er stort sett litt sånn forbannelse og litt sånn det som skjer i hverdagen da. Så hvis du går og tar på en bil, så blir det forbannelse, eller? Jeg har vært litt redde for på blandeverket her nå at jeg skal spre uflaksa mi ned der. Senest i går så sklei jeg og vasketrappa slo meg ganske kraftig, så ja, det er litt uflakskvote for meg, ja. Ja, men da skal jeg få til å være med deg litt. Ja. Du kjører jo... I dag så kjører jeg en av bilene våre. Dette er da en betong-semi. Han har lastet litt mer enn en vanlig betongbil. Bilen er en Mercedes Arox 2653 HAD. HAD betyr at det er hydraulisk drift på framaksjeren. Og den her er i prinsippet 6-hjulstrekk. Så den tar seg bra fram. Den kobler vel ut etter 25 timer til timen og sånn. Ja, det, så det er litt det som er spesielt med den bilen her da. Ellers så er det da, den er bygd på både betongtraller og tipptraller og sånn. Nei, dette er ikke akkurat et ukjent fag for meg da, fordi jeg har vært med min far i mange år, men han driver jo med dispersjon da. Ja. Det er jo ute og inn av bilen hele tiden. Ja. Selv om ikke jeg har fullført den veien så mye, men hvis jeg får tilbake førerkortet mitt innen en tid, så kan det godt hende å komme litt mer av dette her. Og jeg har jo også sagt at jeg er veldig interessert i å kunne bruke deg litt som lastebilsjåfør. Det er bra det. Og positiv å stå på. Ja. Tok jo faktisk bussen hit klokka jævlig tidlig på morgenen. Jeg sto opp 7, og så kom bussen sånn 7:15, og så har jeg bare sittet i bussen nesten i 1 time og 40 minutter eller noe sånt. For å være med meg og kjøre lastebil. For å være med Jonas her. Det sier litt om Joakim, så sånne folk vil gjerne ha med inn i firma. Det er bra det, det er bra det. Og generelt så er det jo en sjåførkrise nå, som folk har kanskje hørt om. Det er veldig vanskelig å få tak i gode lastebilsjåfører i hele Europa, så nå flytter alle polakkene hjem igjen og jobber der i stedet. Så nå må vi få inn noen gode nordmenn. Jeg har fått fullført utdanning her med, for det har fått mye mas om. Ja. Og utdannet som, og hvilken vær og godt og sånt. Også. Det som er greia med, jeg har fullført videregående, og det var nesten. Det var sånn, jeg fikk jo 2 da på siste eksamen og sånt. Men ja. Så jeg tenker sånn, i den bransjen, så er det ikke karakterer som gjelder. Det er mer innsats. Og så bruker du klokka. Ja, det er kanskje greit. Så er du jo bilinteressert og sånt, ja. Det har vært midt i blinken for deg. Så vi tar deg med på en liten runde da. Ja. Så kanskje vi får prøvd å bakke ratt i løpet av den da. Oh, lord. Jeg har kjørt lastebil 2 ganger. Vel å si på nok området, bare for å presisere da. Det er mye lettere enn det ser ut. Det er ikke så vanskelig faktisk. Det er som alt annet, alt du gjør mye blir du god i. Det eneste ulempen er at det er mye større da. Ja. Og så har du med deg, ja, ditt tilfelle en henger da. Ja. Men der er litt jukså, for det er fjernkontroll som kan styre hengeren med. Altså, hva sånn skal jeg sitte etterpå? Sånn. Så hvis du ikke kan drikke, skal du bare sende fjernkontrollen, så kan du styre for deg. Ok, det er litt sykt faktisk. Så vi kommer oss i gang da, med, håper å si, arbeidsdagen din. Yes. Jonas, vi har jo noen spørsmål. Ja, kommer om. Det er jo mye som er rettet mot deg da, siden du er kjære yrkessjåfør i dag. Hvordan går det på do når du er ute og kjører og ikke finner do? Nei, det er jo litt forskjellige muligheter. Det kommer litt an på hvordan do du tenker på. Men... vanlig toalett. Hvis det er nummer 1, liksom. Det er jo ganske lett for oss gutter da. Men hvis du står i kø, det kan jo bli kjipt. Så da bør du ha en sånn isteflaske klar da, hvis du begynner å bli gul i øya. Men bare husk å ta den ut før kollegaen du kjører bilen, for det kan være han blir tørst. Ikke finne at det var ikke iste, ja. Hvis du må ordentlig på do da, så er det jo da enten da flyte skøks med wipes. Så var det tilgjengelig. Det er ikke alle som har papir i bilen. Nei. Ellers så, hvis du kjører bil og slepenger, så går han og driter på draget, som man sier.
Det var jævlig tørr, men det. Jeg har et situasjonsspørsmål faktisk. Hva den vanskeligste med yrkesjåførjobben, og det nok å ha interesse for å kjøre bil for å bli yrkesjåfør? Vanskeligste, så skal jeg ta det først, det vel kanskje hvis du kommer til en nye kjøretøy og nye plasser og sånn da, og hvis du litt fersk. Og det å ha kunnskap om alt av regelverk og sånn i forhold til kjør- og hviletid og sånne type ting, så du ikke får en smell på lanken av Statens vegvesen og sånn. Men altså, ettersom man får erfaring, så det jo som med alle andre jobber da, det jo på en måte lett. Jeg synes det lettere å kjøre lastebil enn å kjøre personbil på en måte. Så støter jo på nye utfordringer hele tiden. Men alt det stedet skal leveres eller ja, vedlikehold og ting kan jo skje, ikke sant? Alt kan skje. Det vel kanskje svar på det. Når det kommer til det med interesse, så tror jeg det holder mer enn nok å ha interessen, altså. Fordi alle kan få til det her. Vi kan lære opp gode yrkesjåfører som ikke har interesse for lastebil også. Ja, har du interesse, så det mer enn nok, altså. Det også et veldig godt spørsmål. Han skriver ensformig spørsmål, sånn. Det vil jeg tro han mener om yrket er ensformig, da, tenker jeg. Ja, det kommer jo veldig an på, da. Nå driver jeg eget firma med forskjellige typer lastebiler og sånn, og da det jo veldig variert. Sånn som nå, så vi prosjekt å levere betong som skal vare et år med de samme byggeplassene, og da det klart at da blir det jo litt ensformig i forhold til hvor man kjører og sånn. Men det jo litt hva man gjør det selv, og hvilken type jobb man har, rett og slett, da. Det jo alt du kan tenke deg innenfor den bransjen her, på en måte. Det blir jo litt forskjellige prosjekter, da. Ja. Så en periode så du her, og så en annen periode du der, da. Ja. Ja, kan vel bli det lengden, men det spørs jo, da. Ja. Og så kommer det an på om du for eksempel søker deg jobb der hvor du har faste ruter som kjører cargo for eksempel, eller om det på bestilling på timer eller sånne type ting da. Hvordan livet som yrkesjåfør? Livet mitt som yrkesjåfør vel som livet til de fleste andre med en vanlig jobb. Bortsett fra at jeg jobber tidvis ganske mange timer da. Den jobben her da, jo stort sett hjemme hver dag. Jeg får jobb, og så gjør jeg jobben min, og så drar jeg hjem og gjør mine private ting. Ja, det kan gå begge veier. Neida. Det er en betongpumpe, for de som ikke vet hva det er. Den som leverer da betongen fram til der betongen skal legges. Her pumper de da inn i en sånn her slags vogn som har en bue, og som støper da tunnelveggen og taket da. Så nede i karret her så pumpes da betongen gjennom røret der, og så har de da det tårene. Så går betongen bare gjennom rør. Ah, inni der, ja. Ja, til gulvstøp og sånn, så kan man bare heise den opp, og så faller bare betongen ned på gulvet, så kan den styre rundt. Så det er kjekt. Utsmeister er liksom Rolls Royce, hvis nok det. Det en ganske seig betongtype med noen fiber i og sånt. Ganske strengt når man skal bygge tunnel og jernbanevei og alt sånt der. Da skal det være sterke saker. Det skal vare i ganske mange år, da. Ja, det var ganske kjekt, ja. Du ser den skruknoppen der. Ja. Du ser på trommelen nå. Nå stiller jeg ned, da går hastigheten ned. Da stopper det. Holde nivå jamt da. Så nå, hvis han pumper fortere, det gjør han ikke nå, da må vi kjøre fortere. Åh, helvete. Okay. Du tar den helt i bånd mot folka. Ja. Da stopper den og går litt tilbake igjen. Ok. Som du ser her nå, du ser at nivå skal være cirka som dette. Ja. Lavere og lavere, da må du ha litt høyere hastighet, og utover høyere og høyere så må du senke hastigheten litt ned. Skal jeg bare la den? Og da ser du også på trommelen at det skjer noe, da. Da må jeg følge med litt i karret, og så følger jeg med litt i trommelen. Vet du hvordan det ser ut inni noen trommelen? Nei, aldri. Da kommer det skobler som går sånn innover, så det skrues ut. Og så hvis du kjører fremover, så mikses det, da. Dette er jo en mobil mikser, egentlig, så du kan jo i prinsippet kunne man bare hatt sement, vann og tidligere andre tilsetningsstoffer, og pump og sånn. Oi, bare mot klokka, da. Og så kunne du bare hatt alt oppe i trommelen, ja. Og så bare miksa det på bilen, så hadde det vært ferdig blandet, liksom. Det var ikke vanskelig, nei. Nei. Hva faen? Så er det litt tid fra du starter til du kommer hjemme. Ja. Sånn som sikkert folk vet, så er jo betong det stiller jo. Ja. Det jo liksom, du må få det ut av trommelen da, før det stiller. Ja. Jeg har jo hatt en semitrall som det stiller 20 tonn betong. Altså fullt plass da. Å, Jesus. Inne på trommelen. Nå er jeg fortsatt bare halvveis ferdig med å bygge ut igjen. La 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 la. La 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 la. Ja. Er du i gang med måing? Vibratoren. Det er paringsrope. Det er paringsrope, ordet jeg lette etter. Hører du ikke det?
Har det gangen her? Jeg vet ikke hva som paringsropet til kuen, faktisk. Det litt noen type mø, bare. Nei, jeg ikke bonde, dette faen, jeg, men... Nice der, da. Jeg har faktisk også, når jeg har vært med faren min, så har jeg også lekt med løftelemmen også. Det er annet i sted, selvfølgelig, da. Ja, da er det, trykker du på den. Jeg husker det fortsatt, jeg. Det lurer jeg på å gjøre. Den noe dritt når det glatt. Da glir du på den. Å, fy fader! Å, fy... Ja, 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 ja. Jeg har glitt på den, jeg også. Se om jeg finner flere spørsmål her, da. Hvis du skulle valgt mellom kranbil, tippbil eller skapbil, hva hadde det blitt? Eller hva hadde du valgt, da, for så vidt? Nå har du sikkert kjørt. Kommer han på sesongen? Ja. Jeg hadde kjørt tippbil på vinteren, klart, for du kan sitte inne og varme deg hele tiden. Og kranbil på sommeren, for det mye fint vær å stå ute i. Ah, okay. Men jeg synes det veldig morsomt å kjøre kranbil, jeg, da. Kommer litt an på hvilken type kjøring det også, men det jo, jeg synes det spennende å bruke maskiner og utstyr og ja, krane og få litt utfordringer sånn sett, da. Er det bra betalt som yrkesjåfør? Ja, altså, det har jo tatt seg opp veldig nå de siste årene, da. Nå er det jo egentlig arbeidstakers jobbmarked, fordi det veldig mangel på sjåfører, så det presser jo lønningen opp, fordi vi som lastebileiere må jo nå på en måte tilby mer lønn for å få gode sjåfører, for ellers går de et annet sted. Og jo mindre lastebilsjåfører det å ta av, jo høyere blir lønnen da. Jeg vil si, med tanke på hvor lang tid du bruker på utdanning og sånn, så vil jeg si at det veldig godt betalt i forhold til mye andre, kall det lavutdannet yrker da. Ja, ja. Det spørsmålet kommer til å triggere jævlig mange. Ok. Ja, er det mye spennende? Ja. Hvilket merke på lastbil er best? Og så skal jeg forklare hvorfor og hvorfor ikke personlig mening, faktisk. Ja, men det som morsomt, da. Jeg har alle merkene, eller ikke alle. Scania, jeg har Volvo, og jeg har Mercedes. Scania er gamle, mye tøbbel med, men det er også fordi de gamle, og da begynner å skje mer ting. Jeg har Volvo, som har vært bra til nå, men den kjøpte vi i høst, så det har ikke vært noe spesielt tull med den. Og jeg har hatt Mercedes nå i 3 år, og de har egentlig vært veldig fornøyd med, men Mercedes har mindre komfort, ser ikke så bra ut. Det er ikke så gromt da. I lastebilverden, kan du si. Nei, men for meg da, som skal tjene penger på det her, så er det viktig at det er minst mulig ståtid, minst mulig på verste. Så jeg har vært veldig fornøyd med holdbarheten til Mercedes. De nye Scaniaene har jeg ikke prøvd. Men ser ut som en veldig flott bil. Hvis man er interessert i lastebil og har lyst til å style litt og sånn, så er det jo masse du kan gjøre med dem. Sikkert veldig gode biler å kjøre. Sammen med Volvo. Så jeg vil si, jeg tror jeg på mine 10 år som lastebilsjåfør har kjørt veldig mye forskjellig lastebil, da. Og det vil si at det finnes ikke noe best merke. Det er smak og behag, og jeg tenker at det viktigste er at bilen i forhold til med påbygg og sånn er utformet riktig til den jobben som skal gjøres. Ja. Da vil du få en god lastebil. Ja, det er sant. Hvis du skal ha kran, at det er riktig kran, at du har riktig festanordninger, alt det greiene der, at du har det utstyret på bilen som du trenger for å gjøre en god jobb, da får du en god lastebil, og det er samme som merket der. Ja. Det gjelder meg, så vet jeg ikke. Jeg vokste opp med Volvo. Ja, det var det. Ja, både gammel og ny. Og jeg kan si så mye at den gamle fatteren hadde, det er sånn dispensjons-skapbil-sak. Det var så slitt at den gikk kun i 78. Kun 78, ikke 80 eller 90. Kun 78, og stoppet. Det var så satt på noe. Nei, det var rar. Jeg tror fars bare var rar eller sånn. Ja. Den var jo så manuell. Ja. Så hver gang han gira i tredje gir, pang! Oh, ja. Fordi jeg husker at når jeg gikk igjen fra skolen, så kjørte han forbi akkurat der, for det var da den ruta han hadde på levering. Så bare, så vinket han da. Bang! Opp den bakken! Det var pappa. Ja, jeg var ikke så brydd. Jeg synes det var dritledes. Jeg tenkte, oi, den bilen der, de får lage lyd. Oi, stav, da. Nei, og så har jeg også kjørt Volvo på... Jo, faktisk med Continental. Ja. Oppe i Sverige. Jo, det vil jeg si. Sånn, ja, jeg har sagt at jeg ikke har kjørt i Scania, så det vet jeg ikke. Men på girkasse, som gjør mye av kjøreopplevelsen, da. Ja. Så synes jeg i hvert fall Volvo har vært klart best med e-shift. Ja, faktisk. Men det er mye bedre enn på Mercedesen i hvert fall. Men jeg vet ikke hvordan den nye Scania er med Opti-Kluss, som de kaller det. Det kan være at den har blitt bedre. Det vet jeg ikke selv, faktisk. Nei. Det var litt morsomt å prøve litt nye biler etter hvert. Kan du ikke begynne med det? Ja. Helt ny Scania. Ja, nå tror jeg Scania har kommet med sånne der. Vi skal ta en sånn review av den bilen. Ja! Så bare får låne bare... Så får du en ærlig tilbakemelding. Ja, det var gøy å ha gjort det en gang, faktisk. Ja. Sånn, i fremtiden en gang. Det er faktisk bra. Hva er den beste med jobben din? Spør Jonas da, for så vidt. Jonas. Hva er det beste med jobben her som lastebilsjåfør? Det er jo kanskje en klisjé å si, da, men det er jo litt sånn frihet, da. Alle sier det. Du er alene, stort sett, i bilen. Du er på en måte hersker over din egen arbeidsplass. Du har liksom aldri sjefen hengende over deg. De som liker litt utfordringer og vil være selvstendig, får liksom gjort det, da. Være seg å kjøre over fjellet i drittvær, eller gjøre alt mulig rart. Så du blir veldig selvstendig, og du
det blir bratt læringskurve. Men det, det jo på godt og vondt, fordi noen liker veldig mye å være alene, mens andre kan savne det å ikke være borte så mye folk da. Ja. Men stort sett hvis man driver med leveringer og sånn, så kommer det jo borte masse forskjellige mennesker, så det også noe som veldig bra. Det jo også sosialt da. Og så det jo frihet at du kan sitte og prate med kjæringa eller hvem du vil mens du kjører, og det noe venting, så kan du legge deg og se på en film. Og ja. Det liksom, ja, det, det ordentlig. Spør om lønn angående lærling. Lærling har krav på, hvis du lærling og kommer rett fra skolen da. Eller det jo egentlig samme som lærling du men det du har krav på fra i lovverket da, at du skal ha en fagarbeiders lønn. Den tror jeg ble oppjustert nå litt. Jeg tror den jeg husker ikke om det ble 4,50 eller hva det var, ja. Men det jo tatt på et sånt landsgjennomsnitt da. Og det, den lønna skal du ha i minimum fordelt på 2 år. Men så det også en regel på at hvis du jobber overtid, for eksempel 8 timer da, når firmaet begynner å betale overtid, så skal du da ha timelønn som en vanlig fagarbeider, pluss det overtidstillegget oppå der. Så det vil si at hvis en vanlig sjåfør hadde hatt da, si 200 kroner timen da, mens du som lærling kanskje begynner på bare at du bare har 100, la oss si da 100. Ja, for... Men da etter 8 timer så skal du ha 200 kroner, pluss for eksempel da 40% eller 50% overtid, som gjør at du som lærling da, hvis du jobber overtid, kan tjene gode penger. Ja. Så det en annen regel som sier at du ikke har lov til å planlegge med overtid på lærlinger, men altså stort sett i transportbransjen så er det uplanlagt overtid. Ja, det blir, det blir jo senere enn det. Ja, det, det blir jo det. Ja. Det kan jeg skrive noe på, i hvert fall. Ja. Jeg burde egentlig kunne det her. Spørsmålet, hva er reglene for kjøre og hvile tid? Ja, det er mye. Det er mye, egentlig. Ja, men vi kan ta kort i dag, da. Du har i løpet av en, en arbeidsdag, hvis vi tar... du har noe som heter kjøretid, der da jula er i gang, som er maks 9 timer hver dag. Der da jula... 9 timer kan jula rulle, og den kan økes til 10 timer 2 ganger i uka. Dette er også noe å huske på, ikke sant? Men så har du noe som begrenser oss her, for her står vi mye i ro, så vi kjører korte strekker, står mye i ro. Så det som begrenser oss er noe som heter døgnhvile. Og det er en hvile du må ha i løpet av døgnet sammenhengende. Og den hovedregelen der er at det skal være 11 timer i løpet av døgnet. Det er såpass, ja. Og før du begynner på ny dag. Så hvis jeg begynte klokka 6 i dag, så må jeg parkere senest klokka 7 i kveld. Men den kan utvides, utvide arbeidsdagen, eller altså forkorte den døgnpausa til 9 timer 3 ganger i uka. Så i prinsippet, ifølge kjør- og hviletid, så kan du jobbe 15 timers arbeidsdager 3 ganger i uka, og 13 timer 2 ganger i uka. Så det er ganske mye, egentlig. Men så kommer arbeidsmiljøloven og sånn inn. Det er mye å sette seg inn i, men så lenge man følger de kjør- og hviletidene, da, det er det du får bot for. Arbeidsmiljøloven går mer på firma og sånn. Og så har du en annen også, at du må ha 3 kvarters pause før du har kjørt, altså etter 4,5 timer da, så må du ha 3 kvarters pause før du kan kjøre nye 4,5. Men du kan ta det når som helst i løpet av den perioden da. Og så kan du dele opp den pausa igjen i 15 minutter. Ja, stemmer. Men du må, du kan dele ut i 15 minutter 30 minutter, men 30 minutter må komme til slutt. Ja. Så du kan ikke ta 30 først og 15 etterpå. Nei, du må ha. Ja. Og det er kort oppsummert det du trenger å... Det du trenger å vite, ja. Ja. Nå skal jeg ta fram lastebilmaten min. Her bor vi på brakken her nå, vet du. Og så er det jo dårlig med liksom matboks og sånn. Ja, når du finner løsninger, så er det bare tok med hele kjelen. Det er lastebilmat, vet du. Kylling og pasta og tomater. Fint, det. Det er fint. Har ikke gjort det hvis det er en matboks. Jeg har brukt så mye penger på Statoil i år. Jeg har sikkert sponset flere årslønninger der. Bare jeg fleiper meg litt, så må jeg begynne å ta meg mat på jobb. Ok, dette er en forskjell på sementbil og betongbil. Folk sier sementbil til det vi kjører, det er feil. Dette er betongbil. Betong, ja. Det er en sementbil. Oi, helsikes. Den tanken der er sement, sement er pulver. Det er en betongbil. Se hva? Og en jukseknapp. Ja, her. Og left, du, left or right. Og det er bakover. Du tar ned vinduet der da. Og så skal vi inn på den maskeplassen. Stemme oss der. Der ja, så er det svinger. Åja, hva faen? Så mindfuck det ble nå. Kjeles seg hvor det svinger, da. Var greit? Ja. Og så når vi begynner å få riktig vinkel, så kan du styre den rett igjen, rett nå på en måte. Det er juks, det trodde. Nei, faen, jeg mistet skoen igjen. Nei! I stedet så mistet jeg skoen uten at jeg så det, og så kjørte jeg over den. Best oppi da meg selv. Altså det jeg blir mest sint av, det er meg selv, at jeg gjør dumme ting. Åh, og jeg gjør så mye dumt. Åh, men det er deilig å sitte uten sko da. Jeg har alltid vært sånn at jeg sitter med sko i bilen, men når jeg finner ut at det blir så grisig til det, og jeg er så dårlig på å vaske, så
Så da får jeg gjøre som de andre sjåførene mine og kjøre uten sko. Ja, nå skal vi se showtime her. Se om man får det på. Skal vi se. Hvor bommer jeg, for det er så mørkt. Det er, oh! Det er litt, jeg vet ikke hvorfor den har blitt så jalla, men det var ikke sånn jeg kjøpte bilen. Se på det sånn, der, det var jo jævlig kult. Det nydelig. Bare 1500 kroner, tror jeg, pluss moms på MP Truck Design. Det sånn behind the scenes greier. Må jo sitte med arbeidsjakka, da. Ja, men hva på deg peltorda? Der, ja. Så kan du bare senke deg. Der, ja. Nice. Klar, den klar. Det et lite leikeratt for det der. Leikeratt? Ja. Ja, jeg driver og tatt bilder, ja. Jeg driver og tatt bilder allerede. Ja, ja. Jeg har lært av kjæringen sånn at du tar masse bilder, for det er et som blir bra. Ja, men det er ikke kønn, akkurat det der. Da må du ta ned et røkkersmikken der, da. This is snowball. Ja, dette er... Hva som er den sangen igjen, den der cowboy-sangen? Looks like we got us a convoy here. Ja, looks like we got us a convoy here. Ja, der. Der er du lastet. Det var ordentlig lastet. Når jeg var mindre og var med faren min opp og ned her i Vestfold like mye som jeg med han her nå. I personbil så har det vært stengt på å bruke belte og alt dette her da, ikke sant? Og så med en gang vi satt opp meg i lastebilen sammen med pappa, så var det sånn, nei, da brukte den ikke belte, og så i senere tid så har det jo blitt like mye påbud som det er i bil da. Men jeg ser jo den dag i dag at det er ikke alle som følger det, men Jonas gjør. Ja, jeg har alltid på meg belte. Og så, man tenker jo man sitter jævla trygt og fint i lastebil, og det er for så vidt sant. Kjører jeg bare på en bil eller et eller annet sånt, så kan det være at det går bra uten belte. Men hvis du velter, da er det jævlig langt å sitte her, og dette helt ja, dit. Det sitter så langt ut bort der nå. Det er 2 meter og 40 centimeter da, fra den ruta der, og til den ruta der. Og når du veier over 100 kilo da, da får du deg en smell, ass. Faen, du blir jo flyttet inn i lastebilen, så. Jeg har heldigvis ikke gjort det før, men jeg hadde faktisk en kompis som jeg skjedde med nå før jul. Som ikke pleide å bruke belte, han gjorde ikke den dagen, da. Men det gjør han nå, må si det sånn. Fordi han fikk seg en ordentlig smell, så bruk belte uansett. Ja. Så nå som alle andre har stilt spørsmål rundt dette yrket her, så tenkte jeg skulle stille det til deg, Jonas. Og det er jo da, det må starte firma. Ja. Det er for denne bransjen her. Nei, jeg synes jo at det er flere bør gjøre det og være litt interessert i det. Fordi det er ikke så vanskelig å komme i gang som man kanskje tror. Det er jo på en måte sånn puslespill da, som du må sette sammen. Men i prinsippet da, så trenger du bare å ha førekort på klasse CE. Og så ta et løyvekurs, tror jeg det er nå. Jeg tror det er blitt mindre strengt nå enn det var før. Jeg tror de heller ikke stiller... Det kan være å stille krav til noen sånn økonomikurs, men jeg tror ikke det. Du må jo opprette et firma, AS eller enkeltperson. Ja, det er jo greit nok. Men det er jo samme. Ja, det er bare å gå inn og registrere det. Ja, så må du søke løyve, og da må du stille en sånn løyvegaranti på noen tusen. Det kan du også få som en type forsikring, da. Ja. Så du slipper å ha så mye penger for å starte. Og da, hvis du da kan få deg for eksempel en kontrakt med da, for eksempel en betongleverandør, eller noen andre som trenger liksom fast transport, så du får en kontrakt og fast kjøring, så kan du gå til banken og så få lån på lastebil, og egentlig sånn jeg gjorde det. Ja. Og da var jeg i gang egentlig, altså, å kjøre på, så det er ikke så mye vanskeligere enn det. Og da kan du etter hvert ha ansatte kjøpe flere biler og sånn hvis man vil det. Og sånn du har endt opp med? Eller begynte i 2016. Da startet og opprettet jeg en kompis firma, og så begynte jeg å leie meg ut litt til en sånn septic firma da. Så jeg sugde dritt på fritiden. Ja. Og så la jeg de pengene da bare stå inne på firmakontoen da. Og i 2017 så fikk jeg tilbud om kontrakt på betongbil i Nordbetong. Faktisk bare en måned på meg til å ordne bil og slutte jobben min. Stopp, altså. Jeg har aldri kjørt betongbil før heller. Med bånd da, så det var litt sånn. Men det var bare hoppgire, og det gikk det egentlig veldig mye bedre enn jeg hadde trodd. Så nå har vi 2 betongsemier, 1 vanlig betongbil, og så har vi 1 krokbil og 2 spyle- og sugebiler som vi bruker på brønnservice da. Det skal ikke være mangel på arbeidslivet, sånn da. Her går det knirkefritt enn så lenge. Ja, bank i bordet. Og egentlig smør ikke, for det er et land som ryker. Så er det katastrofe. Prøvende en katastrofe. Men her føler jeg meg ganske trygg da, fordi du er ikke så langt unna liksom, mekanikere og, nei, sant, og slangeverster og sånn. Nei, sant nok. Du har mitt med alle her. Ja. Hva er siste, Lasse? Levert. Da er det bare å kjøre til blandverket i en helvete.
helvetes fart for å få vaske denne greien her. For nå det rett før vi må ta døgnhvil. Det kan ikke være et minutt over, for da kommer lovens lange arm og klinker deg. Og så jævlig bekymret. Da blir det ikke noen julegaver. Kom igjen, åpne! Kom igjen! Litt fortere nå! Litt fortere nå! Og der vi i gang! Og det glatt, det glatt. Mercedes girkasse bruker litt tid på å skifte her nå. Ja da. Nei, det jo så lett at det automat på sånn. Det bare å trå i bremsen. Ja, må ta det rattet først. Da vi i gang. Fy faen! Da, vi finner oss et lite lokket område å kjøre på, sånn at Ottersen får prøve litt. Det sånn faktisk at alle som med meg, uansett om det en skoleelev på 14 år eller hva det for noe, så må han kjøre lastebil. For å få litt innblikket. For å få innblikket hvordan det er, det må bare skje. Åh, oh lord, altså. Ja. Nå ser du bare i høyre speilet litt hvor du har bilen din, og så ser du langt fram. Ser greit til det her, da. Det er uvant det her, vet du. Ja. Du skal ha med deg hengeren, så du ja. Da følger dette veldig bra, da. Det er så uvant. Det er, sånn, det er en vanesak, det her. Ja, det er veldig vane. Ja, det er veldig vane. Men du har jo allerede posisjonert deg veldig bra i veien og sånn, da. Oh, yes. Det her, du virker jo confident når du kjører, og ja. Det her blir jo ikke noe stress. Du har kjørt masse bil. Ja, jeg har det. Og det er stort og sånn, men altså, du blir vant til det veldig. Eneste forskjellen er bare at det er et større kjøretøy. Ja. Så bare se hvor armen det henger, så må du se liksom hvor du havner den, da. Ja. Og det er greit nok. Når det er trangt i kryss og rundkjøringer og sånn, så må du liksom huske at du har med hengeren og ta stor nok sving og ja. Og litt sånn blindsoner og sånn, men det er jo mer du får kjørt, jo flinkere blir man, men ja. Det ser ut som du er et naturtalent. Ja, da, takk for det. Det føles ganske naturlig å kjøre, faktisk, jeg tenker meg. Da legger jeg meg til å sove. Nei. Jeg hadde kunnet gjort det, men nei, det her var jo faktisk jævlig trivelig. Nei, sagt, så har jeg jo kjørt to-tre ganger før. Jeg skal ikke si at jeg er perfekt, men jeg har liksom hatt litt erfaring. Så er det jo med interessen til folk også, da. Hvis ja. Du er interessert, så er det jo på en måte et forslag, da. Ja, det kan du jo si. Så gøy. Ja, så greit. Kan ha noe med at jeg har spilt med Audi-truck også. Ja, det er. Du får jo en viss anelse, liksom. Altså. Det passer godt til dette. Ja, det hadde jeg ikke sagt nei til. Ja, det var jævlig kult. Det er fantastisk. Fint kjørt, tror du det? Ja, det gikk jo fint, da. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg var overrasket faktisk. Det er første gang jeg kjørte med henger. Ja, det er faktisk det. Bare bakklar den. Men, ja, det er bare å passe på å få med seg. Du har jo basically en hale du må få med, da. Ja. Hvis man kan si det sånn. Ja. Husker jeg en lærer meg for å ha det med en gang. Det er noe jeg kan trives med. Ja. Nei, det er bare å få seg lappen ja, og komme tilbake. Og fortgang på det greiene her. Helvete. Nei, jævlig gøy. Moro. Folk vil se mer sånn som det her. Så må dere gi bra respons på videoen her. Gjerne bli med mer, du, Joachim. Ja, det er noe tvang. Nei, vi må få til noe mer. Vi har sittet og snakket faktisk om, du har jo mer ting du driver å holde på med. Ja da, brønnservice-delen som er litt spesiell. Det er litt overalt. Ja, der er vi nesten eneste i Norge som tilbyr det. Ja. Vi tar service på borrørsbrønner, og det gjør vi for kunder på hele Østlandet og hele Vestlandet, og Sør-Vest og opp mot Trondheim og sånn. Moro. Så det kunne blitt en fin langtur i sommer. Ja, det har jeg lyst til å være med på. Yes. Det kunne vært gøy. Får vi se da, hva fremtiden bringer. Så da var, for hans del, så er det 14,5, var det du sa? 14,5 timer, ja. Jeg kjører i høyre, ja. Ja, men vi må makse det, vet du. Og når vi snakker om merke, så har han tenkt å kjøre meg hjem i... Dette er da verdens beste personbil. En SsangYong Rexton, ordentlig sørkoreansk kvalitet. Så det var jo på grunn av denne bilen at han klarte å lage Squid Game. Ja, for den tjente sjukt mye penger på det. Så bygde noen greier sånne her. Det er litt flaut at den LED-barn lyser på litt forskjellige plasser. Ah, ja, da ser jeg faktisk. Når det er fuktig vær ute. Ups. Nå så, sier meg at du har lakkasje. Ja, det er sikkert noe sånt. Du er hjem til Kjømen da, Joachim. Ja. En lang dag. Og da er denne videoen her ferdig for denne gang i hvert fall. Det har vært superbra. Det har vært veldig gøy i dag. Ja, jeg har også hatt det hele kult. Jeg har lyst til å gjøre mer sånne her, altså.
er ikke tulling. Ja, vi må ta noen flere lastebilvideoer. Jeg er i hvert fall med på det. Ja, man med. Jeg tror veldig mange har lyst til å se mer turer. Ja. Det kan være gøy. Folk vil se det, så vent å gjøre. Abonnere, like, kommentere. Og så gå inn og kjøre den skrubben her. Det er gøy. Nei, men takk for muligheten, Jonas. Det har vært gøy alt. Bare hyggelig. Og så snakkes i en anledning. Snakkes. Ha det godt. Ha det. Løp av gårde.